Vi Magnus og Anders. Nå har vi fått 2 30-dagersbilletter av Ruter. Og vi skal ut og teste tipsene som dere har lagt inn på 4000holdeplasser.no. Ok, da har vi gått av på Harald Håråldus plass. Og her tipset Haralds vaffel. Det Haralds vaffel? Hei. Du, jeg vil gjerne ha en vaffel med bacon og blåmuggost. Anders, hva vil du ha? Syltetøy og rømme. Syltetøy og rømme, og så tror jeg vi skal ha 3 vaffel med syltetøy på bare. Som vi skal ha med til noen vaffeleksperter som vi skal møte i en park her. Blir du litt nervøs når vi skal få profesjonelle til å teste vaflene? Ja, men vi har den beste i Norge, så det helt greit. Nei, det ikke den veien med syltetøy, i hvert fall. Nei. Takk skal du ha. Ok. Ha det. Da har vi fått tak i vafler og kaffe, og nå skal vi møte vaffelekspertene våre. Ja, rett ned i parken her sitter vi og venter. Åh, jeg brenner meg. Vi skulle ha planlagt hvor mye det ble å bære på, egentlig. Hei, hei. Anders, du har med deilig vafler. Vær så god. Her en vaffel til deg. Vær så god. Husker du når du spiste vaffel første gang? Det må være 90 år siden. 90 år siden, ja. Da du vaffelekspert, vil jeg si. Ja, ja. Har du noen gang tatt bussen bare for å kjøpe vafler? Aldri. Nei. Det tror jeg veldig spesielt. Ja, det litt spesielt å ta bussen bare for å kjøpe vafler. Hva synes du det smakte? Deilig. Var det god vaffel, synes du? Ja. Den godkjent. Ypperlig. Så takk for tipset. Da gjenstår det bare å gi det glade budskap videre til Harald. Vaflen din godkjent. Vaflen min godkjent. Jeg gratulerer. Vi tar bussen hjem, vi. Ha det.